Hei og velkommen til en ny episode med Trulse Torsdag. I dag så skal... Hei alle sammen, og velkommen til en ny dag. Vi skal opp til Truls, og vi skal spille inn to Trulse Torsdag, 2,99%. Og det blir spennende. Jeg beklager for at det kanskje ikke har vært så veldig mye direkte Velox-video ute, men det litt på at jeg spiller litt Pokémon Go. Så jeg gjør litt om min vlogg til en Pokémon Go-serie akkurat nå. Jeg henger litt etter, jeg har ikke vært så veldig flink til å filme nå i det siste, så... Så vi skal ut på tur, så skal vi gjøre oss klar til å dra opp til Truls. Nå har jeg gått tur med Soya og gått rundt parken, spillet litt Pokémon på veien, og nå skal jeg opp til Nordisk Vid for å møte Truls. Så jeg bare henger på, og så får jeg se hvordan dagen bringer i dag da. Da har vi kommet frem til Nordic Screens, så nå skal vi til Truls. Og jeg er litt tidlig ute, men ikke så veldig tidlig ute. Det er cirka 8 minutter. Så la oss gå inn egentlig. Yes, da har vi kommet oss inn på Nordic Screen, og vi sitter jo og nøler Pokémon Go mens vi venter på Truls. Vi ser hvem jeg fant der! Plutselig så treffer vi, og det er ikke... Men vi har jo ikke funnet han også, vi har også funnet en veldig rare Pokémon. Se her. Jeg hører han. Der er han! Rare! Pokémon! Pokémon, kast! Trina! Jeg skal prøve. Jeg tok og kidnappa han her i sted. Det var planen i dag, da. Vi skal filme Truls Torsdag, og meg og Danny skal komme åt... Jeg håper å si dra ut Truls etter søren. De skal ta over Truls. De skal ta over, og han skal låse ut og... Nei, det er ikke råset. De skal ta over Truls. Og nå bare forsvinner jeg, ikke? Ja, bare forsvinner. Jeg også. Oi, jeg kommer opp. Nei, jeg vil ikke bli filmet, nei! Det er sånn vanlig, sånn der, hei, velkommen til Truls Torsdag. Og så tar vi da bare tak i dette sånn her, sånn begge to, bare tar tak i det, så bare drar vi deg ut, så sier du sånn der, nei. Så tar dere et sånn klipp hvor dere bare kaster meg ut, hvor du ser fra siden her, så bare, jeg flyr ut av døra. Og så lukker vi igjen, så bare, det er vårt show nå. Kasper, du blir. Nei, jeg blir. Vi tenkte på det i stedet når vi står der, du bare, Kasper, du blir. Hvis vi får plass, så slenger vi det. Vi brukte den her som monitor i går når vi filmet. Vi filmet i sted. Jeg filmet i går, den der greia. Så vi bruker det, men bare veldig forsiktig når det er svær. Du kan ta den alene, du. 1, 2, oh fuck! Oh fuck! Fuck TV-en er lagt! Hva var den TV-en? There we go. Det blir bra. Jeg tror også at DM we go. DM we go. Strøm. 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 Se det fine greenscreenet, og vi er i studio sammen med de her. Kasper, alt er din feil. Hvorfor skal alt... Gå ut! Ut, Kasper! Ut! Ut herifra. Ut! Ut! Vekk herifra. Uansett, vi er driver rigget opp på studio. Nå har vi satt opp noen soppbokser, og selveste Valde, han driver og redigerer litt. Jeg skal gå litt forsiktig inn her, for han jobber. Det er nye Pokémon Go som skal komme ut på kanalen hans. Sjekk det ut. Nydelig bil, altså den dag, den likte jeg. Gammel Ford. Skitbil. Man står liksom bak bare... Det minner av kjøleskolebilen. Ja, da sitter vi egentlig og venter på at Truls Torsdag skal filmes. Vi skal filme... Vet du hva jeg skal meddele? Jeg skal på do. Ja. Vi skal uansett, vi skal filme... To Truls Torsdag. Alt er min feil, Kasper. Alt er min feil. Vi skal filme to Truls Torsdag. 2,99%. Og i mellomtiden... Spiller vi Pokémon. Så... Gamer vi litt Pokémon. Oi. Vi har Valde her, da. Må sjekke ut Valdes kanal. Jeg kommer til å linke det i beskrivelsen, så klart. Sånn jeg gjør alltid. Han spiller Pokémon, han er ganske høy level, og han er flink. Hva skjer med at du har sett sexy Danny? Nå skal vi ta noen dramatisk. Nå er den helt... Oi, der ble det blør, ja. Oi. Skal vi ta den? Du ser jo, Danny er jo like avhengig som meg. Han sitter og spiller Pokémon. Okay, jeg prøver å få Hjortesen til å spille Pokémon. Wow, hold on.
like avhengig. Like avhengig? Like avhengig. Hvem var det som sa at jeg gjør det der i sted? Mot vinduet. Jeg skal filme det. Det var ikke jeg i hvert fall. Da må dere liksom knote med. Ja, hva er det tror du egentlig har gjort da? Altså med hverandre. Ja, siden ikke han. Men så tar, og så tar vi det ting etter der. Jeg kommer til å resikere dere igjennom. Og husk, se i linsa. Okay. Dere skal snakke til linsa, ikke okay. til meg og Kasper. Okay. Dere er klare? Ja. Yes. Ja! Det er første gangen jeg tar over Trulstorch, ikke det? Jo. Jo, den har vært her før. Du har vært her før. Du har vært her før, ja. Du, det er første gang for deg. Ja, men du har blitt stått for en lampen alt mulig. Ja. Ja. Det har ikke jeg, så det er første gang for deg. Jeg ble dratt inn og kalt stygg, og så ble jeg kastet ut igjen. Og så har jeg blitt bitchlappet, så teknisk sett så er det grunnen til at jeg kommer inn og kaster ut Trulstorch. Så vi skal prate litt. Gjør det. Prate. Bare fortsatt å prate. Så... Prate? Ja, du må prate litt. Men hva skal jeg si for noe, Edge? Jeg vet ikke. Du må nesten finne ut av deg selv. Edge, velkommen bare... til Trulstorch da med... Ja, du må bare fortsette å snakke. Ja, fortsette å snakke, ja. Der, ja. Da var det. Så, se om peggen var på topp der, ja. That's trøy. That's trøyelse, sa du støgg. Den, altså. Du er magedanser, eller? Ta kamera. Ja. Hei og velkommen til en ny episode med Trulse Torsdag. I dag så skal... Oi, han var vist filmet. Han var midt i et opptak, han da. Da klipper vi til, da kjører vi rett på, men... Ja, men da kjører vi Trulse Torsdag da. Og så forteller dere hvem dere er. Vær så god. Mitt navn er Daniel, eller Danny på YouTube. Og mitt navn er Joachim, altså Jotusen på YouTube. Litt mer entusiastisk. Ja, men da kjører vi en Trulstorch da. Ja, det høres ut som en god idé. Mitt navn er Danny, også kjent som Danny Charlino på YouTube. Mitt navn er Joachim, altså Jotus på YouTube. Og da kan Danny si... Hva er det som egentlig har skjedd i Trulsets liv, Jotusen? Ta det fra der du sier, Jotusen, at... Den heter Nordic Tech TV. Ok. Jeg vet ikke helt hva den handler om da. Jeg blir sånn her, hva? Kjør på. Ok. Men du, Jotusen. Hva heter kanalen, og hva er det den handler om? Den heter Nordic Tech TV, og jeg har ikke peil hva den handler om. Men du, jeg så Truls var på God Sommer Norge. På God Sommer Norge? På det show på TV 2? Ja. Åh! Og Henriks bil er det beste jeg har sett noensinne, og der jeg bor, så har vi ikke sånne biler. Da er dagen over. Jeg fikk ikke filme noe 99%, for jeg måtte dra hjem fordi jeg må få unnagjort noe redigering og andre ting. Uansett, jeg håper dere likte denne videoen her. Ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på. Har du ikke abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en Skyvisioner. Ikke glem å sjekke ut Hjortesen og Dan Cholino. Så snakkes vi. Ha det bra!